sen. Det var en gang i et land langt borte, der levde en møller som hadde tre gutter. Før mølleren gikk bort, delte han eiendelene sine blant guttene. Den eldste sønnen arvet møllen, den mellomste sønnen arvet eselet, og den yngste arvet katten hans. Den lille sønnen var veldig lei seg over dette. En katt? Hva skal jeg med det? Hva kan jeg gjøre med? Ikke vær lei deg. Enda vil du forstå hvorfor jeg har gjort dette. Det er en veldig smart katt. Ikke lenge etter døde mølleren, da de tre brødrene fikk arvene sine. Den yngste sønnen så ikke engang på katten sin. Katten ble veldig lei seg. På kort tid vil du se at du har den beste arven. Jeg vil bevise det for deg. Gi meg en tom sekk, en lue og et par støvler. Den yngste broren ble veldig overrasket da han hørte katten snakke. Siden han var utrolig nysgjerrig, gjorde han det katten ba om. Katten satte i gang med en gang. Han satte hatten på hodet og tok på seg støvlene. Han sto foran speilet og beundret seg selv. De passer bra med den lange gule pelsen min og mine fantastiske grønne øyne. Jeg ser ut som en kongelie. Han satte i gang med en gang. Han pakket fersk salat og gulrøtter i en sekk og satte kursen mot skogen. Da han kom dit, åpnet han sekken og gjemte seg bak et tre. Etter en kort tid kom en sulten kanin, snuste maten og gikk inn i sekken. Katten grep straks sekken og holdt den lukket, og så løp han rett til palasset. Det sto vakter ved inngangen til palasset. Stopp der! Hvem er du? Du kan ikke komme inn her! Jeg er tjeneren til Lord Karabas. Jeg må se kongen. Jeg har med en gave til kongen fra min herre. Det var ikke vanskelig å overbevise vaktene om å slippe ham inn med de skinnende støvlene og den stilige hatten. De tok ham til kongen. Katten med støvlene bøyde hodet for kongen. Han tok deretter kaninen ut av sekken. Din kongelige høyhet, jeg har kommet med en gave til deg fra Lord Karabas, med all respekt. En kanin. Tusen takk. Fortell herren din at jeg tar imot gaven. Over tid ga katten med støvlene kongen mange forskjellige gaver. Kongen ble fascinert og ba om å møte denne lorden. En dag la kongen, dronningen og prinsessen sammen med katten med støvlene ut på veien mot herrens borg. Katten med støvlene løp foran dem og gikk til sin herre for å gi ham noen opplysninger. Vår konge kommer til å passere ved elva. Gå til elven og lat som du drukner. Rop etter hjelp når vi går forbi. Jeg skal skjule klærne dine. Hva planlegger du? Hvilket nytte har alt dette for oss? Ikke vær redd, bare gjør som jeg sier. Den forvirrede unggutten gikk til elven og begynte å vente på at de skulle komme. Det var mange bønner på sidene av veien som førte til herrens borg. Kongen kommer forbi her snart. Hvis han spør hvem denne gården og jorda tilhører, så si at de tilhører Lord Karabas. Forstått? Hvis du ikke gjør det, vil kongen veldig sin å straffe deg. Selvfølgelig, min herre, jeg vil si det du sa. Katten med støvlene advarte alle bønnene han møtte på veien. Etter å ha gjort det, kom katten med støvlene til slutt til slottet der en kjempe med magiske krefter bodde. Katten med støvlene banket på døren. Hvem er det? Hvem er det som tør å forstyrre meg? Jeg er tjeneren til Lord Karabas. Min herre og kongen kommer snart til slottet ditt. Jeg vil gjerne gå inn og se jeg kan hvile litt. Vil du slippe meg inn? Ok. Kom inn. Når katten med støvlene var inne, begynte katten å prate med kjempen. Jeg hørte at du har magiske krefter, men jeg tror ikke på det. De sier at du forvandler til et hvilket dyr som helst.
Selvfølgelig kan jeg det. Tror du ikke på det? For eksempel, kan du bli en løve? Det er enkelt. Wow! Se nå, jeg er en løve. Katten, som ble litt redd, hoppet opp på et skap, og denne gangen... Ok, kjempebra. Kan du bli en mus? Den er jo lett. Kjempen ble til liten mus. Katten med støvne tok ham med en gang og plasserte ham i en liten boks. Han løp til skogen for å frigjøre musen og satte kursen mot kongen. Velkommen, katten med støvlene. Perfekt timing. La oss ta turen. Akkurat i det kongens hestevogn passerte elva, hørte de noen rope. Hjelp! Hjelp! Hjelp meg! Soldater, gå og hjelp! Noen drukner i elva. Soldatene løp mot den unge gutten og tok ham ut av vannet. Soldatene fant noen fine klær fra vogna og kledde ham på. Din kongelige høyhet, her er Lord Karabas. Jeg skylder deg livet mitt, din kongelige høyhet. Selv om den minste broren ikke forstod hva som skjedde, gikk han sammen med katten med støvlene. Her er min vakre kone, dronningen, og min elskede datter, prinsessen. Fortrullet å møte deg, prinsesse. Kom nå, la oss gå til slottet. Den yngste broren og prinsessen ble forelsket ved første blikk. Prinsessen var en vakker jente, og den yngste broren som lot som om han var Lord Karabas, var veldig kjekk. Da de fortsatte på veien, spurte kongen bønnene han kom over. Hvem er det som eier dette landet? Lord Karabas, min konge! Lord Karabas, min konge! Lord Karabas, min konge! Lord Karabas, min konge! Kongen var veldig fornøyd med alt han så. Unge lord, jeg ser at du er veldig mektig og elsket her. Katten med støvlens plan fungerte perfekt. Da de kom til slottet, forsynet de seg med en fantastisk fest. Om kvelden, den yngste broren som hadde blitt Lord Karabas, bedt kongen om datterens hånd i ekteskap. Jeg vil at datteren min skal ha en mektig, velstående, smart og respektabel mann som deg. Hvis datteren min godtar det, så kan vi ha bryllupet. Ikke lenge etter giftet prinsessen og Lord Karabas seg. De bodde lykkelig i sitt slott så lenge de levde. Og katten med støvlene forlot aldri deres side. Å, far, nå vet jeg hva du mente. Det var en gang i et fjernt liggende land bodde det en familie som het Darling. Deres eldste barn var Wendy, og sønnene deres var Jon og Mikael. En natt dro foreldrene deres for å spasere i byen. Barna, som var alene hjemme, hadde det fint ved å spille spill sammen. Da de ble slitne og søvnige, begynte søsteren å fortelle dem historien om Peter Pan. Det var en gang, i et hemmelig land langt i det fjerne, bodde det et barn som heter Peter Pan. De sovnet alle sammen. Senere våknet Wendy av en lyd som kom fra vinduet. Og hva så hun? Det var et barn og en flygende fe foran henne. De satt på vindueskarmen og lo til henne. God kveld. Jeg heter Peter Pan. Jeg er helten i historien du fortalte brødrene dine. Selv om du mistet noen detaljer, var det fortsatt en fantastisk eventyr. Og jeg heter Tingelil.
Du kan kalle meg bjelle hvis du vil. Du kan bruke hva du vil. Som du ser, er jeg en liten fe. Jøss, så du ekte. Jeg veldig glad for å møte deg. Selvfølgelig vi ekte, men vi bor i det hemmelige landet. Vi veldig nære venner med Peter Pan. Vi har kjent hverandre lenge. Jeg har en idé. Peter Pan, la oss ta med barna og dra tilbake til landet vårt. Hva sier du? Åh, for et eventyr det ville være. Jeg elsker eventyr. Men du kan fly, og vi, vel, vi har ikke vinger, og vi kan ikke fly. Ikke tenk på det. Jeg drysser litt festøv på dere, så kan dere fly akkurat som oss. Wendy, som ønsket å gå på dette eventyret, vekket brødrene sine med en gang. Jon og Mikael, som da så Peter Pan foran dem, ble utrolig overrasket. Ja, og jeg ble også overrasket da jeg så dem. Men Peter Pan og Tingelil fra historien ekte, og de inviterer oss til sitt hemmelige land. Hva? Et hemmelig land? Hvor det? Hvordan kan vi komme oss dit? Vi må bli med. La oss dra, søster. Vær så snill. La oss dra. Wendy ble med glede. I det øyeblikket Tingelir drysset festøvet på barna, begynte de å sveve i luften. Overrasket ble de alle sammen, og så begynte de å fly ut av vinduet. Hoho! Kult! Se, Jon! Vi flyr! Kom igjen! Vi har en lang vei å reise! Etter en lang reise kom de til det hemmelige landet. Etter en lang reise kom de til det hemmelige landet. I dette landet bodde ville dyr, indianerne, feer og tapte barn, men også veldig farlige pirater. Sjefen til piratene var kaptein Hook. Kaptein Hook var Peter Pans største fiende. Årsaken til denne fiendskapen var på grunn av noe som skjedde tidligere. En dag hadde kaptein Hook fanget indianernes prinsesse. For å redde prinsessen kjempet Peter Pan kaptein Hook. Kuttet en av hendene av med et sverd, og hånden falt i sjøen. En krokodille spiste den samme armbåndsuret til kaptein Hook. Nå svømte krokodillen rundt og laget tikk-tokk, tikk-tokk-lyd. Så krokodillen ble kalt tikk-tokk. For å erstatte hans manglende hånd, byttet de den ut med en krok. Og slik ble han kjent som kaptein Hook. Peter Pan og barna dro til Peter Pans hus uten å bli sett av kaptein Hook. Kapteinen spionerte alltid på alle i det hemmelige landet ved å bruke kikkerten sin, så de var forsiktige og gjemte seg på veien. Det var nøyaktig 3 tapte barn i Peter Pans hjem. De var også barn som ble fanget av kaptein Hook og reddet av Peter Pan. Med en gang omringet de Wendy. Velkommen, så det betyr at vi skal spise deilig mat. Må jeg alltid lage mat bare fordi jeg jente? Men vi. Glem det. Dere heldige at jeg liker å lage mat. Selvfølgelig skal jeg gjøre det. Og jeg vil også fortelle dere historier om natten før dere sover. Hurra! Hippie! Barna klemte Wendy lykkelig. Wendy oppførte seg som moren deres. Hun lagde deilig mat, bakte kaker og fortalte historier før leggetid. De ble veldig gode venner med Peter Pan. De gikk sammen i skogen og ble bedre kjent. Men Tingelil var ikke så glad for dette nye vennskapet. Hun trodde at Peter Pan hadde glemt henne, og at han forsvømte henne, og så begynte hun å bli lei av Wendy.
Vendi må reise hjem. Petter Pan er min venn. Jeg er den som fant ham i det tapte skogen og førte ham til vårt hemmelige land. Nå tilbringer han mer tid med Vendi i stedet for meg. Jeg må finne en løsning på dette. Vendi hadde ingen anelse om dette. Hennes eneste tanke var å hjelpe alle i dette hemmelige landet. En dag, mens Petter Pan og Vendi pratet og satt på en sten i det hemmelige landet, spionerte kaptein Hook på dem med kikkerten. Der er han! Det er Petter Pan! Skynd dere! Alle løp rundt skipet og skjøt og prøvde å skyte Petter Pan. Idioter! Ikke skyt meg! Dere må skyte Petter Pan! Tingeli, ta Vendi Trygsted. Jeg skal til pratskipet. Denne gangen blir det din slutt, herr Hook. Kom igjen, Vendi! Skynd deg! Tingeli lagde umiddelbart en plan og forlot Vendi på toppen av en sky. Hun gikk deretter rett ned ved siden av barna. Hei barn, Petter Pan sa at det var en stor fugl på skyene og at vi skulle skyte den. Straks tok barnet buene og skjøt pilene mot skyene. I mellomtiden hadde Petter Pan et møte med kaptein Hook på skipets dekk. Vil du ha en krok til på den andre armen også, kaptein? Hvis du har mått, burde vi sverdkamp. Jeg venter på deg på stranden. Du kommer hvis du ikke er redd. Petter Pan fløy til stranden, og skipet nærmet seg kysten. Til slutt begynte disse to fiendene å slåsse med sverdene sine. En liten stund senere hørte kaptein Hook en kjent lyd bak seg. Tikk, tokk, tikk, tokk. I det øyeblikket han hørte denne lyden, snudde han seg i panikk og så TikTok komme mot ham. Han kastet sverdet i luften og løp så fort han kunne på skipet. Mamma! Mamma! Petter Pan lo høyt av kaptein Hook. Plutselig tenkte han på Vendi. Han dro rett til Vendi for å se hvordan hun hadde det. Og til sin skremmende overraskelse fant han Vendi liggende på gulvet med en pil i brystet. Petter Pan var veldig lei seg og også veldig livredd. Han trodde at det var hans feil med hva som hadde skjedd med Vendi. Tingelil, barn, hva har skjedd her? Tingelil ba oss skyte fuglen i skyene. Hun sa at du hadde bedt om det, så vi skjøt på skyene. Men det var ikke en fugl, det var Vendi. Alle barna var veldig triste og gråt. Tingelil, du løy for oss! Petter Pan bøyde seg ned og tok pilen ut av brystet. Men det er ikke noe blå på denne pilen. Pilen hadde truffet knappen til Vendis vest og hadde ikke gjennomboret brystet hennes. Petter Pan skjønte med en gang at hun bare hadde besvimt av redsel og hadde falt i bakken. Vendi! Vendi, kom igjen! Våkne opp! Vendi, som hadde åpnet øynene og reiste seg, gjorde alle glad. Alle klemte henne med glede. De gikk alle sammen tilbake hjem. Tingelil så på alt som foregikk fra toppen av treet. Hun skammet seg så over det hun hadde gjort. Hun dro til Petter Pans hus og ba om unnskyldning fra alle. Jeg er så lei meg. Jeg beklager alle sammen. Spesielt Vendi. Kan du tilgi meg? Jeg gjorde det fordi jeg ble misunnelig på vennskapet ditt. Jeg er så skamfull. Jeg skylder deg livet mitt, Tingelil. Ingen kan noensinne ta plassen din. Vi vil alltid være sammen, men det her du gjort er veldig galt. Jeg vil at du skal gå til fetere og tenke på hva du har gjort i kveld. Vendi tilga Tingelil.
Men siden Petter Pan hadde bedt henne om å dra, gikk Tingelil tilbake til fetreet. Alle er veldig slitne i dag. Kom igjen, barna. Nå er det sovetid, men først er det en historie. Den natten fortalte Vendi barna historien om de tre barna som dro til et hemmelig land. Egentlig var det historien om seg selv. Brødrene hennes ønsket å reise hjem. De savnet virkelig moren og faren. Vendi ropte til de tapte barna. Vi skal hjem. Vil dere være med oss hjem også? Bli med deg til ditt virkelige hjem. Hurra! Jeg kan ikke tro det. Vi skal få et skikkelig hjem. Peter, hvorfor blir du ikke med oss også? Du kan bo hos oss om du vil. På ingen måte. En dag skal dere alle vokse opp og bli gamle, men jeg vil være barn for alltid. Neste dag drysset Tingelil festøv på alle sammen igjen. Akkurat da Vendi og barnet begynte å fly, klarte kaptein Hook å fange dem alle, som hadde spionert på dem med kikkerten sin. Han bindet dem fast til masten på skipet. Tingelil så på alt som foregikk, dro til Petter Pan og fortalte hva som hadde skjedd. Petter Pan, skynd deg! Alle er fanget, redd dem! Hva? Vennene er fanget? Nå har jeg fått nok av denne kapteinen. Din slutt har kommet. Denne gangen skal jeg lage krokodilmat av deg. Straks fløy han mot skipet. Da barna så Petter Pan, ropte de med glede. Det er Petter Pan! Hurra! Vi er reddet! Kapteinen angrep umiddelbart Petter Pan med sverdet. De startet begge med sverdkamp. De kjempet lenge. Plutselig hørte Petter Pan lyden av TikTok igjen. Han ville ikke gå glipp av denne muligheten og slo kapteinen og dyttet han i sjøen. Da han så at kaptein Hook hadde falt i sjøen, svømte TikTok raskt mot ham. Alle Hooks menn som skjønte at de hadde tapt, hoppet også i havet. Mamma! Mamma! Din slemme kaptein, bare stikk av. Du skal se nå hvordan det er å fange vennene mine. Nå var alle i det hemmelige landet frigjort fra piratene. Nå hadde de også et skip. Petter Pan løsnet umiddelbart barna og frigjorde dem. De feiret denne seieren ved å seile rundt med skipet. Petter Pan var nå kaptein. Ja, det er på tide å reise hjem nå. Jeg skal sørge for at dere alle kommer hjem trygg. Hurra! Hurra! Tusen takk for alt, Petter Pan. Jeg vil aldri glemme deg. Jeg glemmer deg heller ikke, Vendi. Vennligst forstå meg, men jeg kan ikke bo her. Petter Pan var faktisk lei seg for at han skulle skille seg fra Vendi og barna. Det var bra at Tingelil alltid skulle være sammen med ham. Kan vi komme og besøke deg, Vendi? Selvfølgelig, når du vil, Tingelil. De klemte og tok avskjed med hverandre. For siste gang fløy alle hjem, og familien deres tok dem imot med glede. Vendi, Jon, Mikael, vi har savnet dere. Hvor har dere vært? Hvem er disse tre barna? De er de tapte barna, mamma. Vi har nettopp kommet tilbake fra det hemmelige land. Hemmelig land? Vendi fortalte familien sin alt som hadde skjedd med dem. Moren og faren var sjokkert, men utrolig glad for å bli gjenforent med barna sine igjen. Da Vendi så ut av vinduet, var Petter Pan og Tingelil allerede fløyet langt, langt borte. Vendi vinket fremdeles.
Heter Pan, vil vi treffe deg igjen?